Du, jeg skulle få snakke med hovmesteren i, på speilene. Et litt øyeblikk. Speilsalen? Ja, hallo, det var, skulle vi fått bestilt en 30 plasser, ja. På, til neste fredag. Hva var jeg i? Kan du gå an å få 30 plasser neste fredag? Nei, dessverre. Det er så mange, kan vi nesten ikke ta imot her. Har vi gått an tatt dem på flere bord og sånt nå? Altså, er det ikke mulig å få 30 stykker? Det er de speilene skal, og det er ikke til kjelleren. Nei, det er speilene, og vi skal ha en sånn dimmefest, har vi tenkt. Hva skal de ha? En sånn dimmefest. En dimme? Dimmefest, ja. Nå? I marinen. Å, ja vel, ja. Vi har 30 stykker, så bare lurer på om det var noe sånn... Vel, vi har dessverre ikke plass til så mange, vi. Hvor mange kunne du ta, for vi kunne dele vårt, altså? Ja, vet du om de gikk i kjellerestauranten, da? Nei, nei, altså, vi hadde sånn avstemming blant gutta, og så var det, det var så sto mellom Bristol og Grang, og så var det, og en annen sånn sted. Ja. Så var det noen som sa at det var så koselig oppe i speilsalen der. Ja. Er det lov å engasjere ved bordene der? Nei, det er det ikke. Det er ikke det? Ikke. Men, der må en... Men da kunne jo kjellerestauranten egne seg bedre, mener jeg. Ja, nå, det er det at jeg kan ikke ta beslutning her, altså for at vi har hatt avstemming på det her. Ja, jeg skjønner det. Så, men det er sånn dans og litt der da i tak og sånn, ikke sant? Sånn at det er litt... det er moro. Ja, moro. Er det noe underholdning der? Nei, det er det ikke. Hva er det for noen orkester som spiller? Vi har et italiensk orkester. Ja, det er hård heit. Ja. Men jeg vil anbefale dem kjellerestauranten, ja. Jaha. Det er ikke bedre for den slags sammenslutninger. Ja, det er ikke det er noen sammenslutning, altså. Det er mer sånn spleiselag. Ja, jeg skjønner det. Mye er det måtte regne på en kveld der pro-pers, liksom. Ja, en... Ikke så godt å si, 75-100 kroner. 75 kroner? Ja, en 100 kroner. Nei, det blir såpass det, altså. Ja. Ja, nå har vi har regnet med en sånn 60, men det er sikkert, gutta er sikkert ordentlig. Men mange er det dere kunne ta der? Vel, hva er det for neste fredag? Neste fredag, ja. Ja, jeg ser det er en del opptatt her da, så jeg vet ikke om jeg kan ta noen i det hele tatt. Men hvordan er det dagen etter da? Eller foran deg, for at vi er ikke helt avhengig av en dag, altså. Nei. Også at det er en ting med en gang. Hvordan er det med å ta med en liten en på lomma der nede nå? Nei, ærlig talt, det går ikke. Gjør ikke det? Nei, det gjør det ikke. Nei, derfor så mener jeg at dette er ikke stedet for dem. Jeg mener de måtte kunne gå an og finne en annen restaurant, en kjellerestaurant for eksempel. Ja, at det bare er, altså, det er liksom, hvis de går og engasjerer ved bordene, hva er det som blir det bråk da, altså? Ja. Det er absolutt forbud mot det her. Er det det? Ja. Du hadde avstemming, og så var det noen som sa at det hadde vært så moro der, sånn. Hva var det? Det var noen som hadde vært der, som var så moro med at de kunne engasjere ved bordene, og det var liksom litt sånn... Det forekommer ikke her. Gjør ikke det? Nei da. Det gjør det ikke. Nei, men jeg får bare følge det der regulativen jeg har fått av gutta, ja. Altså, så at hvis jeg hadde... Hvem da er det dere kan sette dere opp på? Vel, det er så vanskelig å svare på, for det er fullt belagt faktisk hele uken da. Jaha. Det er det. På den... Men forsøk i kjellerestaurangen da. Ja, så det er ikke, noe, kan man si, så det er ikke noe i speilene altså. Nei. Nei, akkurat. Nei, men da får jeg ha møte med gutta igjen, ja. Ja, de får gjøre det. Ja, for at vi skal ha en sånn liten dimmefest, du vet, det blir litt mye fyll og sånt nå av det. Hva på her? Det blir jo litt mye fyll og sånt nå på de der festene her. Fyll? Ja. Ja, det skal vi ikke ha noe her, takk. Nei, det gjør vi før vi kommer, altså. Åja, nei, da passer de det helt tatt ikke i speilen, det kan jeg bare si dem på forhånd. Jaha. Ja. Det, nei, jeg bare ringer for gutta, ja, altså. Ja, nettopp. Nei, de får finne et annet sted. Ja, takk skal de ha. Vær så god. Morgen igjen. Morgen.